fortelle litt om, vi var i Lofoten for 14 dager. Ja. Og der opplevde vi det vi synger om i sangen her. Vi fikk se med våre egne øyne at Gud helbredet. Det var en gammel mann på 85 år. Han kom inn og hadde veldig smert. Kona måtte hjelpe ham opp av stolen. Og så kom han sammen frem på plattformen og ble bedt for. Og vet du, han jublet. Jeg har aldri sett en så glad 85-åring. Og han vittet med en gang og sa, jeg kom inn som 85-åring og går ut som en 17-åring. Så jeg har aldri sett en så glad 17-åring heller. Og det var en av dama. Hun var hoven i handen, hun var blå på handen. Og så hadde sykepleieren tegnet på fotene hennes, antageligvis for å se om det vokser eller trakk seg sammen, det her blåmerket. Og der ble hun kommet seg til forbund, og hun fikk se at hævelsen forsvann. Til og med blåfargen forsvann. Og vet du, trenger bare en hellig ånd. Bare nevne sånne ting. Men sånn skal det være normalt i menigheten. Det skal ikke være sånn at man skal sitte og lure på, og at det blir forferd over at det skjedde en helbredelse. Men det skal bli, altså hvis det ikke skjer noe, jo da det skal være forferdelig. Og så var det en annen mann, jeg er nødt til å ta alle de tre sterkeste der. Det var en annen mann som, han var også gått opp i årene. Og han sa det at, han hadde et eller annet latinsk navn, flott, fint navn først, og så kom det polio til slutt. Og han hadde anklaget Gud, og han hadde sukket til Gud. Han hadde sa til Gud, jeg tror jo på deg Gud. Jeg tror jo at Jesus kan helbrede meg. Jeg tror jo du kan hjelpe deg. Hvorfor Gud, hvorfor skjer ikke det? Og han har satt det i flere år, 2-3 år har han satt det sånn. Han hadde gått opp på loftet, sa han, og satt og lest i Bibelen og anklaget Gud. Lest i Bibelen og anklaget Gud. Og han hadde fått en sånn mismot inn i seg. Han hadde fått en sånn, ja nesten sånn, jeg vet ikke hva jeg skal kalle det for, men i hvert fall, han kom også fram og ble bedt for. Og alle sammen, bare enkle bønner. Ikke noe sånn der høytsvevende teologiske bønne, men det var en enkel bønn, sandrektig til Gud. Og han ble løst ifra. Han for og spaserte med krykka der. Søndagen så åpnet han møtet, og han sa, se dere, jeg går frem uten krykka, sa han. Og der sto han, han sa, vet dere hva, sa han. Jeg har ikke hatt smerte nå de her to dagene. Det var et smertehelvete å ha denne sykdommen, men jeg vil ikke ha det mer, altså. Så måtte jeg borte. Og det at han hadde anklaget Gud, hadde han måttet bedt Gud om tilgivelse for det. Og han hadde fått fred inn i hjertet sitt. For Gud løste han fra den anklagelsen som han hadde suttet og sukket og ønket og stønnet seg over. Så Gud er nådig. Og han er den samme i Morsjø. Ja. Selv om det er 14 dager etterpå, så er han det samme. Ja. Han går i dag til evig tid, og har sagt at han skal være det samme. Ja. Og det tror jeg på, for det står i Guds ord. Guds ord kan ikke ligge. Da er det trygt å komme hit. Jeg har ikke fått sagt hei til alle sammen, jeg beklager det, men vi skal bli godt kjent i helgen, håper jeg. Det viktigste er at du har kommet fordi at du ønsker å møte Jesus. Fordi at mange ganger så kommer man med forventninger til predikanten, og da, hvis det kommer forventninger til meg, så blir du skuffet. Men hvis det er forventninger til Jesus, så blir du aldri skuffet. Og det er så utrolig godt. Det er så, går det an å si, rart å være her. Er det lov å si det? Det er liksom sånn, vi har snakket sammen, vi møttes oppe i Ballagen. På Nesja, Narvik, så møtte jeg jo disse to herlige menneskene her. Ulf og Elin. Ja da, slapp av, jeg skal jo introdusere meg, men det går helt fint. I hvert fall, vi møtte dem oppi der, og det var liksom bare, man kjenner bare det at vi har samme ånd, det samme, vi elsker Jesus.
altså når vi da fikk telefon at Linja kunne tenke deg å komme, så var det egentlig ikke noe spørsmål. Det var litt sånn, Mo i Rana, hvor langt er det? Det er mer det, hvordan kommer jeg dit? For det er mest det som er sånn det praktiske. Utover det, så sier vi stort sett ja til alt. Og heldigvis så la Jesus det til rette, at vi fikk muligheten til å komme. Det ble sånn at vi nesten ikke skulle, også fordi at det ble noen misforståelser, og så var det plutselig opp, og så åpnet døra seg. Så jeg tror Jesus vil at vi skal være her. Og vi, det er jo da både meg og min mann Bjørn. Det er ikke så ofte han får vært med, for han jobber fullt. Så jeg er veldig glad. Han pleier å kalle meg for sjåføren. Altså kalle seg selv for sjåføren min. Det er bare et skalkeskjul. Bare så du vet, hvis han prøver seg på den, så ikke tro på han. Han er ikke bare sjåføren min. Han er mye ut i forbønn, og i samtale, og så videre. Så jeg pleier å si noen gang om resten av meg. Jeg gleder meg til Gud setter ham fri fra arbeidssituasjonen, så vi kan reise sammen hele tiden. Det er den bønnen og et ønske. Fordi at jeg ser det at jeg fungerer bedre når han er her oppe. De fleste vet i hvert fall at jeg heter Solfrid. Jeg er pikenavn Bjerke av Kongsbergslekt, for deg som vet hva det er. Og så har jeg da navnet Jepsen, som jeg deler med min ekte mann. Vi har fått lov å låne av han. Så Jepsen er dansk. Pappaen hans var dansk. Vi har to nydelige døtre. De har vi selvfølgelig felles, så det er ikke noe selvfølgelig det i dag forresten. Men vi har vært sammen i 27 år. Vi har vært gift i 20. Vi har litt over faktisk. Og vi har da en på 25, og da skjønner du at jeg har hatt et liv før dette. Og så har vi da en som er 17, som bor hjemme fortsatt. Vi har en herlig svigersønn, og vi har et nydelig barnebarn på 1,5. Og våre døtre er herlig frelst. Begge preker. Begge er i lederskap. Begge leser i filler sin bibel. Og elsker menighet, menighetsliv. De bor mer eller mindre på lokalet. Og det er ikke vår skyld. Det er kun nåde. For det vet jeg, det er ingen selvfølge å få lov å ha med seg barna sine. Og det er faktisk veldig mange som ikke har fått muligheten til det. Og jeg tror ikke vi har gjort noe riktig. Vi har ikke noe oppskrift. Det er ren nåde alle sammen. Rett og slett. Og jeg er så takknemlig, for jeg vet at det er bare, ja, jeg har ingen anelse hva jeg har gjort riktig. Det, kanskje jeg skjønner en dag når jeg kommer hjem, men jeg tror ikke det. Jeg tror det bare er det at, kanskje det er lønn, fordi at jeg har en bakgrunn når jeg levde uten Gud, og det var ikke en god historie. Det er en historie jeg ikke besøker, for det er en ny skapning i Kristus Jesus. Alt det gamle er borte, se, alt er blitt nytt. Så jeg liker ikke å snakke om gamle livet mitt, jeg liker å snakke om det livet han har gitt meg nå. Så jeg mindre enn meg på det, så gir jeg vitnesbyrdet mitt, men det er svært sjelden. Så, ja, hva jeg har på hjertet? Jeg har så mye på hjertet. Jeg håper du har tenkt å sette av så mye tid som mulig, for jeg vet nesten ikke hvor jeg skal begynne. For at når jeg skal snakke om Guds ord, og snakke om Jesus, så er det så utømmelig. Det er noe av det vakreste, og det nydeligste og det flotteste jeg vet om. Bare det å snakke om Jesus. Hadde jeg visst før jeg ble frelst hvordan Jesus var, så hadde jeg blitt frelst mye før. Fordi at det var så mange som ikke kjente den ekte Jesus, som viste meg et feil bilde, så jeg trodde han var en sånn sinna, fæl, dømmende. Sånn religion som bare skal holde meg nede, det var helt feil. Og da jeg møtte Jesus, så prøvde jeg å bli en sånn flink kristen. Vet du om du har møtt sånne flinke kristne? Som på en måte, de er flinke til å be, de er flinke til å lese Bibelen, de gjør alt helt riktig. Og jeg hadde jo da, jeg var jo vant til å gå i yogabukse og hadde langt hår og kjørte og hadde liksom, litt bakgrunn og sånn forskjell, og jeg tenkte, kjære venn, om jeg har hår i tull,
Sånn pinsetull, vet du. Har du hørt det? Jeg må jo samle håret, og så kan jeg ikke bruke sminke. Og så må jeg begynne med skjørt, og så må jeg ha fotformsko. Og så kan jeg ikke... Jeg trodde det skulle være sånn, ja. Jeg trodde det. Jeg var helt sikker på at det, til og med da måtte jeg høre på salmer, og så måtte jeg gå med lusekofte. For jeg hadde en løgntanke om hvordan det var å gå med Jesus. Ingen fortalte meg at han helbreda syke. Jeg hørte om det på søndagsskolen, litt grann. Jeg hørte noe et eller annet og rykte om at han hadde gått på vann og sånn. Og når jeg fant meg en bibel, så visste jeg ikke om det stod i Gamle eller Nye Testamentet. Jeg hadde ingen anelse. Vi hadde kristendomsundervisning på skolen, men jeg tror ikke jeg fikk med meg noe av det. Vi pugget salmer til og med. Jeg husker ikke noen av dem. For meg så var det på en måte bare så utenkelig. Og skulle ha noe med Gud å gjøre. Og så plutselig så bare kom jeg i en situasjon hvor jeg søkte ikke Jesus i det hele tatt. Jeg trodde jeg hadde det bra, men jeg hadde det jo ikke bra i det hele tatt. Jeg var 30 år gammel, og akkurat da hadde jeg vært gift med Bjørn i ett år. Så var det venninne av meg som ble frelst, og jeg tenkte, ja, fint for deg. Har du hørt det? Fint for deg, du trengte det, du. Ja. Og hun, etter hvert så ringer han meg, og så sier jeg at, ja, hei Sylvie, du har vel hørt hva som har skjedd? Ja da, greit, men jeg trenger ikke å høre noe om det. Hold det unna meg. Så spør jeg liksom, ja, men kan jeg få lov å komme ned til deg? Ja, greit, men du preker ikke for meg, altså. Altså, bare sånn. Mange av dere har sikkert opplevd den veggen der, og jeg var også en stålvegg. Altså, det var sånn, nei, det der vil jeg ikke ha. Men i hvert fall, hun kommer ned til meg, og hadde bedt ganske mye i forkant. Og forlura meg til å ta fram Bibelen som vi fikk da vi gifte oss. Hvor er Bibelen din, sier jeg. Er ikke det Bibelen? Jo da, dere gifte dere for ett år siden. Jeg vet dere fikk en Bibel. Hvor er den? Ja. Så vi kan tatt fram den da. Og så begynte vi å prate, ikke sant? Kommer alle disse spørsmålene, ikke sant? Ja, hvis Gud er god, hvorfor er det så mye krig i verden? Og hvorfor, ikke sant? Alle disse ja. Men så inviterte han meg på møte. Og det var jævlig tøft gjort. Og jeg sa meg, jeg skal ikke på noe møte, men det der er greit, det er ditt, skal du få lov av. Ja, men det var noe med det at hun turte å invitere meg på møte. Og i dag så savner jeg at folk tør å invitere med seg folk på møte. For hvis ikke hun hadde turt det, så vet ikke jeg om jeg hadde vært i live i dag. For å si det rett ut. For jeg var så ute å kjøre, at jeg tror jeg hadde gått rett vest. Hvis ikke noen hadde invitert meg med på det møtet. Hun inviterte meg, og det er jo Guds godhet og Guds ånd som drar, ikke sant? Men jeg fikk denne invitasjonen. Og så tenkte jeg jo, jeg skal dra på møte igjen. Jeg skal ikke ha noe med den guden din å gjøre. Jeg skal bare se hvor dumre jeg er alle sammen. Det var min. Og du vet, veldig mange kom på møte bare for å se hvor gærne vi egentlig er. De kom for å se. De skal observere, ja. Så jeg har hørt om de folka der, ja. Og jeg kom for å observere for å få, liksom, få godkjent at jeg hadde rett og de hadde feil. Og det kom tunge, det kom tydelig, det kom masse forskjellige ting å ta. Og jeg var ikke affisert i det hele tatt. Jeg var ikke imponert og tenkte, ja, sånn skal det være hos de kristne. Det skal være mye rart. Og det var folk som hylet og skrek, det var folk som rullet til høyre og til venstre, og de datt oppover og nedover, frem og tilbake. Og jeg bare tenkte, ja. Jeg ble ikke redd, tenkte jeg. Du kunne ikke følte noe mindre enn det når det var Gud, liksom. Ja. Og så kommer det et budskap, og Gud sier gjennom dette budskapet, så sier han, se jeg går mellom benkeradene. Og jeg tenkte, hvordan? Da begynte jeg liksom å tenke, kanskje... Det var noe i meg som tenkte, tenk om dette er sannhet. Tenk om du kan faktisk. Det er noe med dette her med at når folk kommer, så er de nysgjerrige, og så lurer de på, er det sannhet? Er det ekte dette du kommer med? Er dette ekte? Eller er det enda en greie? Er det enda noe annet? For folk er ute etter sannheten, og det var jeg ute etter. Og det jeg opplevde, det var det at... Det er en lang historie, men i hvert fall så opplevde jeg det at på en av de bakerste benkene, så opplevde jeg at et menneske kom til meg og ba for meg.
og formidla Guds kjærlighet til meg på en sånn måte at jeg ikke bare sånn, ikke sånn falt på kne og sa, å Gud, du stor, men det jeg forstod var at denne boka her sann. Og når du får åpenbart det på et møte, da tenker du, å, hvis denne sann, da har jeg et problem. Det var min frelsesopplevelse. Hvis Bibelen sann, da har jeg et problem, for da må jeg ta konsekvensen av det. Så jeg dro hjem og jeg begynte å lese. Og jeg trodde hvert ord. Og jeg tror fortsatt hvert eneste ord. Jeg tror fra første side til siste side. Jeg forstår ikke alt, men jeg tror alt. Jeg tror absolutt alt som er i denne boka er det vi trenger for å leve. Og uansett om ikke jeg ser alle de tingene som det er lovet, så hjelper ikke det. Jeg jager etter det. Jeg gir meg ikke. For dette er standard. Dette er standard. Så, og når jeg... Ikke sant? Dette som jeg snakker om, at folk er ute etter sannheten. Og vi bærer sannheten. Ja. Vi har sannhetens belte om livet. Vi bærer sannheten. Og jeg har akkurat vært i Uganda. Jeg kom hjem den 12. mai. Og vi hadde to korstog, og så var vi i slommen da, i Kampala. Enkel og faderløse og litt sånn forskjellige ting og ting. Og det som var før jeg dro dit, så, dette var tredje året jeg dro dit, så sa de at du må huske på det at alle heksedoktorene i området er oppe i fjellet nå og driver med fordannelser og alt mulig her, så nå må du liksom be masse og være forberedt, fordi at når vi kommer i den settingen der, så vil du måtte regne med konfrontasjon med da disse både heksedoktorer og det de bærer med seg. Ikke sant? Vi har det ånd, og vi har det gode. Og det som var jo at på disse korstogene, tenkte jeg at det var i Afrika, men du vet at det er like mye her i Norge, det er bare ikke sånn korstog, det er at de sitter helt pynta i benkeradene. Så kom disse for å teste krefter. Disse heksedoktorene og disse åndevandrene, de kom for å teste krefter. Er din Gud sannhet? Er din Gud sterkere enn vår Gud? Og det skal jeg fortelle deg, at Jesus forklarte ganske tydelig. De var ute til sannheten. Du skal kjenne sannheten, og sannheten skal sette deg fri. Og det er noe med dette her med at dette var mitt første skritt. Noen ba meg med til møte. Takk og lov at noen turte. At noen turte. For jeg var ikke sånn som jeg er nå. Nå kan jeg se ganske, jeg håper jeg ser ganske uskyldig ut. Jeg har ikke sminke på i dag engang, for jeg opererte øya for et par uker siden, så jeg får ikke lov. Så nå om du ser det, så er det bare, dette her er nakne sannhet. Sånn ser det ut uten sparkel eller noe som helst. Det er veldig greit da, når sånn, i dag vi har tilgang på både sparkel og alt, hvis vi har lyst til å fiffe litt på. Men dette er den nakne sannhet. Sånn ser jeg ut uten sminke, og det er takk og lov for at det er sol ute. Hvorfor sier jeg disse tingene? Jo, jeg bare må ha fått det her med forakt ikke den ringe begynnelse. Vi må alle begynne et sted. Det begynte med at noen turte å spørre meg. Turte å ta meg med. Turte å ikke gi seg. Fordi at jeg kan jo si, det jeg ikke fortalte, det var at det var to møter. På det første møtet så ble jeg tok ikke imot noe som helst på første møte, men dagen etter så kom han og spurte igjen, skjønner du? Og på det møtet, møtte jeg den levende Gud. Hun kom igjen. Og hun kom igjen. Og hvorfor har jeg den her? Jeg har lyst til å ta deg med hit. Hvis du har med deg Bibelen, så skal jeg lese så høyt og tydelig jeg kan. Så har jeg lyst til å lese den for deg fra første kongebok. Første kongebok, kapittel 18. Du har helt sikkert lest den mange ganger, men altså jeg kjenner at det griper meg så veldig i forhold til akkurat, jeg håper kanskje du ser sammenhengen etter hvert. Første kongebok, kapittel 18. Og her har vi da altså den her store profeten Elia. Og det har jo skjedd masse forskjellige ting, og tatt tegn og under, og det er veldig mye greier. Det har jo vært mye, og så kommer det da til det her med at det har jo da ikke vært regn, og problemet er jo det at har du ikke regn, så er det ikke noe som vokser, og dette her ble jo et samfunnsproblem som det holdt.
Og så skal vi se hvor skal vi begynne. Vi må begynne et sted. Ja. Vi får begynne i vers 41. Overskriften hos meg, jeg bruker Bibelen ressurs. Hvis du lurer på hva slags Bibel jeg bruker, så er det den jeg bruker for tiden. Jeg har, ellers, jeg er veldig glad i Bibler. Jeg har 17 stykker. Jeg elsker Bibler. Men jeg må jo liksom ha en, da. Men denne veier 1,8 kilo. Så det er ikke alt jeg kan ta med meg. I hvert fall ikke når jeg flyr. For da har jeg med håndbagasje, men jeg passer på vekta. Da mener jeg ikke det vekta her. Den er helt umulig å holde når du har så mye herlige folk rundt deg. Skal vi se? Jo. Her har vi altså. Elia forkynner at det skal komme regn. Så her står det. Så sa Elia til Akan. Gå nå opp og et og drikk, for jeg hører susen av regn. Da gikk Akab opp for å ete og drikke, men Elia gikk opp på toppen av Karmel og bøyde seg mot jorden med ansiktet mellom knærne. Stopp litt der. Hold fingeren der hvis du har Bibelen. Elia sa til Akab, jeg hører susen av regn. Var det noen andre som hørte det? Nei. Men han hørte noe i sin ånd. Han var koblet på Gud på en sånn måte. Han hørte noe som ikke de andre hørte. Han startet med, jeg hører susen av regn. Men det var jo ikke noe regn det. Det var jo tørke. Hvordan kan du høre susen av regn? Alle bare, ja, verdens land, du kan jo ikke snakke om regn. Det er jo ikke regn. Vi hører ikke det. Det er jo ikke en sky på himmelen. Altså, hvor mange protesterer hver gang du prøver å si et eller annet? Ja, men du, nei, nå overdriver du. Sant? Men han sier, han taler det ut. Vi hører susen av regn. Så går vi da i vers 43. Så sa han til tjeneren sin, gå opp og se mot havet. Gutten gikk opp og så utover, men sa, det er ikke noe å se. Sju ganger sa han, gå dit igjen. Den sjuende gangen sa gutten, se, en liten sky så stor som en manns hånd stiger opp av havet. Da sa Elia, gå opp og si til Akab, spenn for og far ned, så regnet ikke skal hindre deg. Og i en håndvending mørknet himmelen til med skyer og storm, og det kom et sterkt regn. Og Akab kjørte av sted og for til Israel. Da kom Herrens hånd over Elia. Han bandt opp om seg og sprang foran Akab helt til Israel. Og det er 21 kilometer. Bare for deg som har lyst til å vite hvor langt det var. Jeg vet ikke hvor mye mange ganger du springer 21 kilometer i den tilstand, men han var sprek. Det er et halvmaraton, sier de. Jeg kan ikke noen maraton, men det er langt. Jeg løper ikke så langt. Jeg er ikke bygd for fart. Rett og slett. Så enkelt er det. Men denne historien her, altså her har vi denne profeten, denne store profeten, han har kalt ned ild, ikke sant? Han har gjort det ene etter det andre. Han har virkelig manifestert at Gud er den store Gud. Og han har virkelig, han har liksom stoppet regn, og han har det, og han er den store profeten. Og så går han oppe på fjellet. Ikke sant? Da han har erklært, jeg hører susen av regn, men han har ikke sett noe. Og så bøyer han seg da med hodet mellom knærne. Jeg vet ikke om du ber sånn. Jeg har ikke fysikk til det lenger. Jeg kunne kanskje da jeg var 14, men jeg får ikke hodet mellom knærne. Det går ikke. Det krever et mirakel. Rett og slett. Jeg vet ikke om du ber sånn. Men han gjorde det. Hvorfor gjorde han det? Jeg tror han trengte å stenge alt annet ute. Alle de som sier nei da. Nå overdriver han fanatisk. Jeg tror det var nødvendig å gå avsides. Når du ser sånn som Jesus, han gikk opp i fjellet hele tiden og var alene med sin far. Se på Moses, han var alene. Abraham, han gikk avsides opp på høyden. Og så har han kun denne tjenestegutten med seg. Og du kan tenke deg når du har en eller annen sånn tjenestegutt da, som ser opp til profet. Åh, du store profet. Du vet du har de der. Det er sånn, vi må bære dem. Og disse profetene, de er jo helt fantastiske. Og denne tjenestegutten, han har jo sett så mye. Og så sier profeten, ikke sant? Yes, gå og se. Og han tenker, ja, nå har profeten sagt det, så nå skjer det. Ja. Da går vi av sted. Og han sier jo ingenting. Han tenker, tok profeten feil? Det høres jo sånn ut. Han er ikke noe ordentlig profet. Han tok helt sikkert feil.
går vi da tilbake til profeten og sier, du, unnskyld, men det her er ikke noe der. For en beskjed til den store profeten som har sagt at det er noe der. Men profeten har sagt, gå igjen. Og der har du denne her, liksom, gå igjen. Gå en gang til. Og tjenesten kunne tenkt, ja, du har sikkert feil første gangen. Så da nå går jeg nå, og da skjer det. Ja, og sprinter jeg bare og sier, nei da. Og det er noe med dette her, men vi sier at jeg tror ikke før jeg ser det. Jeg kan ikke tro noe ditt. Altså, jeg hører, ja, han sa, jeg hører susen av regn, og han sitter der med hodet mellom knærne og ser bare ut som en rar fanatisk et eller annet. Jeg skjønner ikke hva skal jeg... Liksom. Og dette her skjer jo igjen, og igjen, og igjen. Og så til slutt, ikke sant? Nå leste jeg jo historien for deg. Til slutt så kommer dette her med at gutten endelig så ser han en bitte liten ting. Bare helt i horisonten. Altså det er ikke noe størrelse på størrelse med en... Altså jeg har ikke noe sånn veldig sånn pinglefingre, så det er sikkert på størrelse med omtrent den mamma her. Det ser jeg. Ja, men kan jeg... Er det... Jeg vet ikke om han var mørk en gang, jeg står ikke noe, så er det jo farger på, hører du det? Nei. Og den hadde sikkert ikke en liten lynstripe eller noen ting, det var liksom bare en liten sky. Ja, men er det noe å legge merke til da? Er det noe å rapportere da? Det var jo bare noe i horisonten og langt borte som, ikke sant? Men han kommer tilbake til profeten, og profetens respons er med en gang, nå har vi det, nå er det der, nå! Ja, men det var jo bare en liten sky. Men profeten er med en gang, han tar det lille, pitte lille der, og så bare vet han, nå, og så begynner han å bekjenne det, og si det før han ser det. Lenge før han ser det, så griper han tak i det, og så drar han det inn i sin virkelighet, og så begynner han å bekjenne det, og hva skjer? Jo, da blir jo det uværet, og det regner, og det blir virkelig, da begynner det å bli hast. Fordi at han tar tak i det som er i det fjerne. Og jeg tenker, hvor mange ganger går jeg glipp av den lille skyen? At jeg ikke ser hva Gud holder på med, fordi at jeg har gått så mange ganger at jeg, ja, det er ikke noe heller. Og det er noe med dette her med at vi må ikke forakte dette sennepsfrøet. Dette her lille, den lille begynnelsen, det der lille som begynner, det der lille som var at noen inviterte meg med på et møte, og så var det sånn der, ja, nå er du jo frelst. Nei, det går ikke det likevel. Nei. Ok, da inviterer vi deg neste gang også. Altså, det er noe med dette her med gå igjen. Gå igjen. Gå en gang til. Spør en gang til. Be en gang til. Rop det ut en gang til. Det der med ikke gi deg. Jeg vet så mange ganger som jeg har bedt for mennesker, hvor jeg har bedt først en gang, og så har jeg ikke sett noen ting. Og så kan jeg få lov å be en gang til. Ja, nei, men du skjønner det. Ja, jeg står i tro, skjønner du. Nei, jeg vil ikke du skal stå i tro. Jeg vil ikke du skal se det. Det er sånn, ja, det er godt at du står i tro, men jeg vil se det. Og så er det sånn, ja, kan jeg få lov? Jeg ser nesten tigger. Kan jeg få lov å bekke en gang til? Ja, ok da. Altså, ja, vi må være ærlige med hverandre, ikke sant? Altså, dere er sikkert ikke sånn, så det, men i hvert fall, så må jeg kanskje, og hvis det da ikke skjer noe, så er det sånn, ja, nei, men nå har jeg tatt predikantens tid for mye, så nå, vi kan ikke komme igjen i morgen, ja. Altså, så sier jeg, men, vent, kan jeg få bli en gang til? Altså, for jeg kjenner noe inni, det er noe, jeg kjenner at det er, liksom, jeg hører susen av regn. Jeg hører i min ånd at det er noe på gang, og det er sånn, ikke slutt, fordi Gud er den samme i går og i dag og til evig tid. Og han ønsker å berøre. Jeg husker jeg hadde en gang, og jeg husker bare så lei meg, for jeg var helt nyfrelst, og så kjente jeg hvordan Guds kraft. Det var ganske nytt for meg også. Hun hadde gått med Gud i mange år. Og så sleit jeg så forferdelig med rene kne, sleit, altså måtte virkelig halte, og det var hovedet, og det var veldig, veldig ille. Og så plutselig så sitter vi der, og jeg var helt ny, og jeg tenker, plutselig så kjenner jeg liksom at det er en som jeg kjenner en sånn varme innen den ene handen, og tenker, det tror jeg har hørt om, wow.
fra Gud. Så jeg tusler fram til henne og sier, du, kan jeg få lov til å legge handa på kneet ditt? For at jeg hadde jo hørt litt, og jeg hadde lest litt noen bøker og litt sånn, tenkte liksom, det betyr jo at det noe som skjer, så jeg tenkte, liksom, kan jeg få lov til det? Ja. Og hun liksom, greit det, liksom. Jeg tenkte, jeg hadde lest, det gikk en kraft ut av ham til helbredet, så jeg tenkte, en kraft, jeg tenkte, altså, du er litt barnslig, men det gjør jeg ikke når man er litt barnslig. Det er noe med det. Så i hvert fall, så jeg ligger jo da, du skal jo ikke legge knærne på, det er altså hendene på knærne på damer uten å spørre først. Du vet det, du må spørre først. Men jeg fikk jo tillatelse da. Jeg legger handa på, jeg ljuger ikke altså, jeg kjente en kraft. Gikk ut av meg og rett inn i det kneet. Jeg kjente det var bort ordentlig inn. Og jeg tenkte, ja, der er det, ja. Ikke sant, og det var nesten litt sånn applaus. Jeg var nyfrelst altså, da trengte man litt applaus, ikke sant. Og jeg tenkte liksom, det kunne jeg jo absolutt ikke, det var jo helt forferdelig. Det der lille greiene jeg hadde, det var jo ikke noe ting.
ikke sånn som søster sånn og sånn. Og så vet du, jeg må si det høyt da. Så jeg greier å viske det, for at din jobb er å sette stemmen på. Gud gir, men vår jobb er å sette stemmen på. Det er ikke noe annet vi skal. Og hvis du vet vitenskapelige rapporter, så vet du at det er, dette her senteret her blir ikke aktivisert i det hele tatt når man taler i tunger. De har målt det. Når vi snakker, så er dette språksenteret aktivisert. Når du taler i tunger, så er det overnaturlig. Så det er en gave. Det er ikke noe du klarer å finne på selv. Men i hvert fall, så sier jeg da, så sier jeg liksom, Olli og sier jeg. Nå vannheier jeg Gud, det som jeg har, så jeg tenkte, dette er usomt, og det er jo ikke påstå at dette her er kommet av det. Men det går noe an, det er jo only ake, det er jo Donald-språk, det er jo ingenting. Men du skjønner, det er en lille skyen. Det er en bitte lille skyen. Det er lille, lille, lille. Og jeg hadde en utrolig vis dame der, som bare sa, der! Der! Du har fått det! Og jeg tenkte, her. Fått det? Ja! Du har døpt i leilån! Du har fått tungetallet! Olli ake! Ja! Du har fått det! Ja, men det, Gud, det er jo ikke sånn som... Men hun bare sa det rett ut. Der er det det! Og jeg trodde det. Så når jeg bare etterpå da, så satt jeg da og foldet mine hender da, for jeg tenkte jeg måtte prøve å være flink, ikke sant? Så sier jeg, kjære Jesus, Olli ake. Og så, må du være snill og velsigne, Olli Ake. Og så holdt jeg på med dette ene ordet, og tenkte, jeg håper ingen vil høre meg, for tenk om jeg gjør noe galt. Men jeg hadde dette her i såkornet, jeg hadde dette lille, at tenk om det er Gud. Tenk om det er Gud. Og så kom det, vet du, så kom det plutselig etter når jeg sa mitt Olli Ake, og jeg følte Gud som helst, og tenkte, man må jo føle noe. Man skal jo riste, skal man ikke det da? Ja, for det gjør jo alle de andre. Ja. Og så tenkte jeg, ja, men min troskyldige barnsted tro, så satt jeg der og tog meg litt på egen hånd, ikke sant? Jeg hadde tatt tak i den lille skyen, sant? Og så kom det da ett ord til, og det var jo enda verre. Det har jeg stjert. Jeg har sikkert stjert av noen andre. For det her, det stemmer ikke, for, og det høres ut som jeg vet hva kan jeg finne på, for det første var jo Olli Ake, ikke sant? Og det neste, det var Karasjok. Karasjok! Det var ikke Karasjok engang, det var Karasjok! Men det er jo dette har jeg finnet på selv. Men jeg hadde fått et menneske som sa til meg, dette her, du har fått det, du har fått det, du har fått det. Så jeg greit tak i halmstrået mitt og tenkte, jeg har fått det, jeg har fått det, jeg har fått det. Og jeg holdt på med min oljeake og Karasjok, og så kom det plutselig olmi, og så kom det et ord til, og så etter slutt så tenkte jeg, nei, guri, det står, du skal ikke ramse opp bønner slik som hedningene. Så kjente jeg, nei, dette her er jo feil. Jeg kan ikke gjøre det her. Men jeg klarte ikke å la være, for jeg hadde det der. Jeg hadde den der. Den ene, at det, ja, men. Gud ser hjertet mitt. Han ser at jeg regner hjertet mitt, at jeg ikke ønsker det ulike. Han ser hjertet mitt, sant? Og en dag så satt jeg der og remsa meg og kjente på litt blandingen, at jeg skulle ikke ramse opp, men jeg kjente på den der blandingen. Så kommer den der remsa, så plutselig så bare kommer det andre ord. Så kommer det andre ord som bare kommer, og de bare flyter ut av munnen, og jeg bare hører på at jeg selv har et språk, og jeg tenker bare, hva går det an? Liksom, er det mulig at dette her bare kommer fellende fra mitt indre og ut, og bare, hvordan er det mulig? Og dette her, jeg hadde gripet tak i det der lille skyet. Og det var tungetalen, ja. Men jeg har vært der når det gjelder det å be for syke. Jeg har sett litt. Men jeg strekker meg ut etter meg og sier, ja, jeg har fått det. Ja. Og sier, ja, men du er ikke noe Svein Magne Pedersen. Ja, hva så? Jeg har begynt med min lille sky. Så fortsetter jeg der. Jeg fortsetter å be for folk. Jeg fortsetter og fortsetter og fortsetter og fortsetter til jeg ser det. Gud sa til meg ganske klart og tydelig, du skal se blinde øyne åpne. Altså, blinde fysisk. Blinde øyne, og jeg tenkte, yes, det tar jeg, det kan du, yes, ikke sant, tenkte jeg, og så kom jeg til Afrika,
sitter der og nesten holder dem fast I stolen. Sitt stille! Jeg må bli innom til! Ikke sant? Og det sånn, og vi synes jo at dette her så spennende. Og det sånn, du vet, du har bedt for folk, ikke sant? Og så sånn der, ja, liksom, la oss si de, la oss si de har trøbbel med skuldre da. Sant? Så sånn, ok. Og så ber vi. Altså, vi ber jo ikke, vi ber jo egentlig grad, vi gjør jo ikke det, for Jesus ba ikke for det syke, han ga en ordre. Han ba I lønnekammeret, og så ga han en ordre, og så lærte han disiplene å gjøre det samme. Sant? Så det at det står altså, I mitt navn skal dere. Ikke sant? Og alle, altså, disse tegn skal følge den som tror, hva, det oss. Sant? Så, I hvert fall, så når jeg eller Bjørn ber, så bare ber vi, ikke sant? La oss si det skuldre, så la oss si vi ber, ikke sant, om at det, muskler senere, alt sånt skal komme på plass, at Guds kraft skal komme igjennom, at Hellig Ånd skal berøre det området til Guds ære. For alt Jesus gjorde var for å herliggjøre Faderen, sant? Ja. Så vi ber ganske enkelt og ganske kort, og så sier vi et test. Men da står de fortsatt der. Og sier, test. Hallo, du der? Ja, test. Ja, ok. Og så begynner de med litt grann, kanskje. La oss si de ikke har fått, liksom, dette et eksempel. De klarer ikke å løfte armen, sant? Så sånn, ja, jeg kan løfte den hit. Ja, hvor mye kunne du før? Nei, det var hit. Ja, men det jo hit nå. Ja, men det ikke bra. Lille skyen. Lille skyen. Takk Gud for de 2%, men takk Gud for det. Ok, kan jeg få lov å be en gang til? Og så ber vi en gang til, ikke sant? Og så har vi sånn, og så plutselig bare, ja, kan enda litt, ja, og kan jeg få be en gang? Nei, nå det bra. Nå synes jeg, for jeg hadde det sånn og sånn, så det bra, så jeg går hjem sånn, ja, helt I orden. Men det ikke, hvorfor det? Hvorfor kan vi ikke bare be en gang til? Og en gang til, og en gang til. Hvorfor gir vi oss så fort? I forhold til det som Gud har gitt oss. Han gitt det. Og det noe med det som, egentlig så burde du fortalt det selv, men altså, jeg tror vi må slippe han løs I morgen, ja, altså, for han har noen historier som helt vilde. Men jeg skal ikke ta den, jeg skal bare ta en kort versjon, veldig kort. Han ba for en som hadde grønt stær. Hvor lenge holdt du på? Vet du, vi hadde jo over 10 stykker som ble helbredet på det stedet. Vi drev og ba for folk, og de ble helbredet, ba for folk ble helbredet, og der stod du med den samme fyren. Ble liksom aldri ferdig med at du skulle, hallo, det står for dere I kø her, skal du ikke lese av? Skal du, du ikke ferdig med han nå? Ung mann, grønt stær, forferdelig, rett og slett. Han hadde grå også. Ja, det samme for meg, hva slags farge det på fungeren, altså det. Ja, men I hvert fall, den grønne jo den du ikke kan fikse, sant? Ja. Den grå kan vi fikse, men ikke den grønne. Og han hadde jo synsforstyrrelse og sånn, vet du, og han sier, ja, test nå. Nå ser vi ikke, ja, ok, da det igjen. Og så sier han, ja, test nå. Ja, jeg kan se litt, ja, test nå. Ikke sant? Igjen og igjen, test nå, lenger og lenger og lenger og lenger unna, test nå, ikke sant? Og det var sånn, himmel, hvor lenge skal det holde på da? Men vet du, disse to ga seg ikke. De bare fortsatte, og fortsatte, og fortsatte, og fortsatte. Og vet du, den der gutten, vet du, til slutt så kom du I vittnesbyrdet, for vi fikk jo en telefon. Den I all verden, sa han der, som hadde vært bedt for en gutt her, som var ikke grønn stær lenger. Han har vært hos leger, og det finnes ikke grønn stær. Den det som driver bedt for syke her? Det sånn, Jeg som bare slekt med ham, ringte, og sier med tårer I stemmen. Jeg har leitet og leitet etter om noen kan hjelpe meg. Det finnes jo ingen som ber for syke. Ber dere for syke? Ja, vi gjør jo det, altså. Men det jo liksom ikke alltid. Du må liksom prøve å være litt sånn forsiktig, da, for du kan ikke love bort den hele delen, så det går ikke an. Altså de som, ja, selvfølgelig skal du bli helt, du kan ikke begynne med det. Du kan si det at Jesus vil, og Jesus vil alltid. Og det begynner oss litt for fort. Ikke sant? Og så sier vi, ja, du skjønner, jeg hørte om han. Og det der rykte, det rykte, sant? Jeg hørte om han. Og så forteller han situasjonen sin, og den var bare altså så ille at jeg tenkte, kjære Gud, tenk.
jeg tøller at det. Altså, jeg hadde tro på Jesus, men jeg hadde ikke noe særlig tro på min egen tro. Kjenner du det? Altså, jeg tror på hva Jesus kan, men jeg tror ikke så veldig mye på min egen tro. Den tviler jeg på. For jeg tenker, jeg synes det ikke han så svære muskler. Han jo bare rolig og bare sier, ja, det alt er mulig, sier han. Og jeg tenkte, ja, da, det. Jeg litt mer nøkter. Tror jeg da. Men i hvert fall, vi drar til dette her i mennesket. Og dette her har vært smertepasient så grusomt at hun var så ekstrem at hun ville ta livet sitt. Altså, jeg ljuger ikke. Hun var så ærlig. Mannen satt der, hun gikk på de verste medisiner, og det eneste utveien var operasjon. Og det var liksom, de tror det er Ishas. Men hun, altså, hun kunne, hun måtte ha så mye medisiner at det var helt håpløst, helt grusomt. Hun kunne ikke gå over gulvet, ingenting. Hun var helt... Du får supplere meg hvis det er noen detaljer jeg burde hatt med Bjørn. Men i hvert fall, jeg må ta kortversjonen på den nå. Jeg tror bare burde rykte. Rykte om at noen andre hadde opplevd noen ting gjorde at. Sant? Det er det jeg på en måte prøver. Den der lille skyld, kanskje jeg også? Jeg har ikke grønt stær, men jeg har noe annet, men kanskje du kan hjelpe meg også? Sant? Og det er min faktiske vilje til å si det. Ja, ja, jeg har jo ikke så mye tro, men jeg drar her likevel. Jeg kommer her likevel. Og vi dro meg hjem dit, og vi kommer inn der, og hun var jo bare så vidt hun klarte å komme seg opp av sofaen og så videre sånn. Og det var da Isha, så det var noe som var i klem og noe greier å prate om et eller annet. Du vet, disse diagnosene her skjønner jo ikke halvparten av dem. Jeg er jo ikke noe lege. Jeg kjenner legenes lege. Jeg kjenner overlegen personlig. Og han kan sette diagnoser, det trenger ikke jeg. Men i hvert fall, så når vi endelig da alt summa summarum begynner å skal be for henne, så møter jo Gud da veldig, men det skjer jo ikke noe. Egentlig skjedde jo ikke så egentlig stort. Og så begynner jeg å tenke, men så var det noe jeg hadde fått, for dette var noe som heter kunnskapsord. Så jeg hadde fått et kunnskapsord. Jeg skjønte jo ikke at det var kunnskapsord, for jeg er liksom ikke så veldig, jeg analyserer ikke alt. Det var en sånn tanke som datt ned i meg, vet du. Og det var ikke noe sånn vulder og brak heller. Og det burde jo være litt vulder og brak, ikke sant? Det var vi jo enige om. Det må jo riste litt fra hvis det er Gud. Kan hende han er ganske fornuftig, bare komme med en liten tanke, uten at det kiler så fælt opp på trygget. I hvert fall sånn, og det var en tanke, så jeg sier til henne, du, si meg en ting, så jeg, har du en gang, har du noen gang hatt bekkenløsning? Ja, sier han, ja. For den tanken jeg hadde var at det er noe med bekken hennes. Men hun sa jo at det var Ishas og de tingene der, og legen hadde sagt noe helt annet. Så sier jeg at det virker sikkert, men kan jeg få lov til å be for bekkenet ditt? Ikke sant? Og Bjørn var jo med, han var jo til stede, og så kjære tid, og godt Bjørn, så sier jeg bare. Men i hvert fall, og i det jeg legger hendene på bekkenet hennes, så blir jo dama helbredet. Og det var ikke på min tur, skal jeg bare si det, altså. Men det var på den der lille, ikke sant? Ja, men kanskje vi. Og det som var så, altså, man tenker liksom at man må være så veldig sånn troshelt for å gjøre det, man trenger ikke det. For at Jesus, han er troens opphavsmann og fullender, og han bor her inne. Og han har nok tro. Bare å slippe han løs det. Og i hvert fall, så det som skjer med henne er rett og slett, da plutselig så reiser han seg opp, og jeg tenker, nei, sitter nå ned. For det synes jeg var litt skummelt da, for at det gikk litt fort for meg. Jeg synes det gikk litt for fort til svingene. Det var jo tross alt alvorlig syk. Jeg hadde jo bedt for han, da. Og så begynner han, ikke sant, å bikke fram og tilbake og røde på seg. Jeg tenker, du er forsiktig, da! Altså, jeg tror spredikanten, vet du. Ja, han er like rolig, da. Så det er godt vi har Bjørn i laget. Og i hvert fall, opp og ned til verset, og etter hvert ut på gulvet, ikke sant, og begynner å virkelig opp ned på tærne, vet du. Tar det på tærne opp igjen. Ikke engang jeg klarer, jeg skal ikke prøve engang, for det blir litt merkelig mikrofon, skal jeg bare fortelle meg. Så det var sånn, opp og ned og opp, og jeg tenkte meg, forsiktig. Godt om det er litt forsiktig, vi har jo hørt om skinnpaddehelbredelser, har vi ikke det? Ja, vi kan ta det litt forsiktig, så jeg kan få lov å følge med i trua. Men hun brydde seg vel ikke noe om min tru? Hun hadde nok selv, for hun bare tok det. Ikke sant? Og dermed så var jo dama helt bra, vi gikk jo frem og tilbake, frem og tilbake, men det gikk litt rart. Det gikk litt rart. Men hun gikk så veldig dunk, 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 tenkte jeg, det var meg.
egentlig dumpe lyd, da? Men hun var jo så kris, hun hadde jo ikke vondt i ryggen. Og da var jeg sånn her, ikke sant? At jeg liksom, at jeg tenkte, oi, sånn, så liksom, ja. Jo, da hadde vist seg om det da, at det ene beinet var kortere enn det andre. Og da tenkte jeg, å nei. Det burde man ikke tenke. Men han, like tøff, vet du. Ja, tar du en utfordring, sier han. Ja, men kjære Gud. For jeg visste, for du har hørt om dine her, ikke sant? Har du det ene beinet fortere enn det andre, eller vondt i ryggen? Da må du sette deg ned på stol, skal vi måle beina, ikke sant? Og da skal vi ha den type bønn, og jeg tenkte, det der har jeg ikke tro for. Nei, jeg har sett det på TV, ja, men jeg har ikke gjort det selv, og jeg er ikke der. Men har du ikke plass for å eksperimentere, vet du? Og jeg må jo hive meg på, for jeg er jo trospredikanten, tross alt. Og hun setter seg ned i stolen. Og ordentlig, vet du, du må ha rumpa skikkelig godt nede for å være sikker på liksom, at du sitter stødig, og så skal du ikke ha noe joks. Og så er det opp med beina, så måler jo da. Det ene var jo selvfølgelig kortere enn det andre. Og hun sa det at det hadde alltid vært sånn, for da hun var lite jente, kunne ikke gå i sjokk, for derfor det var sånn at det ble så feil, ikke sant, på grunn av disse her hoftene var skjeve og alt sammen. Ja, og vet du, jeg tenker, kjære venn, så jeg får prøve en stor og skur en disipler, så tenkte jeg, da legger jeg den på hans, jeg sier til han, så gjør du sånn og sånn, sier han, så ber du sånn og sånn, så står jeg bare her. Altså, jeg må bare, nå avslører vi den nakne sannhet, jeg er jo ikke noen trospredikant til det hele tatt. Jeg bare, Jesus er bare så utrolig vidunderlig og nådig, at han gjør så utrolig mye uansett. Og da kan han bruke hvem som helst. Kan han bruke meg, så kan han gjerne bruke deg også. Så i hvert fall, og han vet at, og så hører vi jo bare at hun bare liksom, oi, nå skjedde det noe, og jeg så det, vet du, det var verst av alt. Og jeg drar takene fra det usynlige og inn i det synlige, for det tilhører
følger meg, for det arven til de hellige. Jesus døde på Golgata kors for å gi oss arven. Vi arvinger. Han døde, og han stod opp igjen for å sørge for, som advokat, at vi får det som testamentert til oss. Det det nye testamentet. Amen. En må dø for at det testamentet skal være gyldig. Jesus døde. Så stod han opp igjen, og så fullbyrder han og sørger for at du får alt. Faderen sa, alt mitt ditt. Alt mitt ditt. Og det betyr at alt han har ditt i kveld. Ikke bare i morgen, men neste uke. Nå. Det liksom... Jeg tenker noen ganger også, om jeg kunne liksom bare... Om jeg kunne på en måte hjelpe både meg selv og andre til å være mer normal. Og tåle at vi mennesker. Vi tror litt og litt, og der og der. Vi underveis. Og vi må tåle at vi underveis. Og vi bare heier på hverandre underveis. Og så må vi bare fortsette, og så gir vi oss ikke. For vi vet hvem vi tror på. Vi vet at han i stand til å gjøre langt utover det vi forstår og ber. Vi vet han gjør mirakler der. Vi hørte vitnesbyrd her, når han fortalte, ikke sant? Vi vet at han gjør det. Jeg har sett utrolig ting. Jeg har sett eksemer som har forsvinnet, vet jeg, vet igjen og igjen og igjen og igjen. Fra å være helt grusom og sett spedalsk ut, så bare sett en liten rosa flekk, og så bare, så kan jeg be igjen. Til slutt så har jeg sett ren hud. Gud miraklenes Gud. Han den han sier seg å være. Og det ikke jeg som på en måte, eller Bjørn, eller noen her. Det hans kraft manifestert midt iblant oss. Og det han vi må søke. Det ansikt til ansikt med Jesus, så får man det man trenger. Og det noe man på en måte, hvis det skulle være noe som til hinder? Ja, så rydd opp i det da. Bli ferdig med det, og gå videre. Amen. Amen. Gud be sammen. Ja. Himmelske far. Himmelske far, bare takk at du så god. Du så utrolig god, far. Takk at du ga oss din sønn, Jesus Kristus. Du har gitt oss absolutt alt. Hvordan skulle du kunne holde noe tilbake fra oss? Du som ga din eneste sønn, Jesus. Ja, men jeg takker deg her for at det står at din ånd utøst. At din kjærlighet utøst. Alt bare utøst. At vi bare kan få lov til å komme og drikke og ta til oss. Herre, hjelp oss til å se disse små tegnene. Se hvordan du berører mennesker. La oss være observange på å se hvordan den hellige ånd beveger seg midt iblant oss. Herre, jeg ber om at mennesker skal bli satt i frihet i kveld. At mennesker skal få lov til å få tro i kveld. At mennesker skal få lov til å få håp i kveld. At mennesker skal tørre å gjøre nye ting i kveld. Ta nye skritt i kveld, Herre. Herre Jesus, jeg ber om at du skal bare overbevise med din ånd om at din godhet og din nåde mer enn nok. Jeg priser deg, himmelske far, for din utrolige godhet. Takk, Herre, at i kveld så skal vi få lov å se at du berører mennesker. I kveld skal vi få se det. Vi trenger ikke å vente. Ånden har allerede kommet. Takk at du skal berøre akkurat i kveld. Takk at du skal bruke flere av oss bare til å få løse din herlighet. Takk deg, Herre. Takk, Herre. Helga, du så velkommen. Du så velkommen, Helga. Helga, jeg bare ber om at du skal bare la oss få lov å kjenne deg i snarvær. Så intenst og så tett på at det skaper en trygghet og en tillit som forløser det som trengs. Himmelske, himmelske far, gode Herre, takk Herre at du er bare god. Takk at du ikke holder noe tilbake fra oss. Takk at din nåde, den nok, den ubegrenset Herre. Fryser det her. Jeg ber om at du skal døre på mennesker i den hellige ånd og ild denne helgen. Jeg ber om at din ild skal falle. Jeg ber om at man skal få kjenne hvordan du renser din menighet og forbereder oss på det som kommer. Kom, Helligånd. Kom, Helligånd, og bare opplys Kristus.
bare løfter deg opp. Vi bare løfter deg opp her. Bare løfter deg opp, himmelske Jesus. Å, frelser, mester, Herre. Å, du som er under, du som er rådgiver, du som er veldig Gud. Å, Herre, må du bare la oss få lov å kjenne deg enda bedre, Herre. Priser deg, Hellige Far. Priser deg, Hellige Jesus. Takk, Hellige. I Jesu navn bare forløser vi nådegaver. La nådegavene flyte. La det komme budskap. La det være inspirert. La det bare flyte. I Jesu Kristi navn. I Jesu Kristi navn. Takk, Herre. Halleluja. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Secretis, ucatas
pequeni, o curra praisi tepola maca, o campania si chichilati, loria maisa, totul muri ale mesere megori, loi di praisi canto la poria si quanto li plenia. En gang brukte du gavene dine med stor frimodighet. En gang var du innenfor min trone, og du søkte mitt ansikt for å bli utrustet for tjeneste. Men så ble veien for tung, det var torner, det var tistler, og så la du det ned. Men nå ber jeg deg, mitt barn. Jeg ber deg, mitt barn. Kom tilbake. Kom tilbake. Og be meg igjen. Så skal jeg igjen opptenne nådegavene i livet ditt. Så skal jeg igjen sette fyr på alt sammen som ikke skal være der, og sette deg i en brann som gjør at du elsker og elsker og elsker enda mer enn du noensinne har gjort. Og det kommer ut en frihet til å tjene meg på tross av. Og jeg skal bare, jeg skal gi deg de gavene du har bedt om. Du har bedt om nådegaver som du har tenkt, ja, men jeg kan ikke be om dem. Men du skal vite, mitt barn, i min nåde, så ønsker jeg å gi det til deg. Jeg ønsker å gi det til deg. Og de gavene som du en gang har brukt, de har jeg ikke glemt. Jeg vil huske å ta dem opp igjen. Jeg vil huske å bruke dem til min ære, sånn at mennesker skal få se min herlighet, sier Herren. Amen. Vi skal gi mulighet for å få forbønn. Vi kan godt be for og med hverandre, og dere vet så bare plutselig, nå er jeg sikkert haus av Bjørn opp til skikkelig troshelt, så nå kan dere kaste dere over ham. Men det er Jesus du vil ha. Vi legger hendene på, det er kun et kontaktpunkt for tro. Men det er Jesus du vil ha, og han er her. Han er her. Han er her, og han ønsker å gjøre ting i livet i dag. Og han ønsker at du skal gi en respons. Din lille respons er å gi en respons til denne lille skyen. Du føler at han har talt til deg. Så må du selv sette deg i bevegelse. Du skal få slippe å løpe 21 kilometer. Som han godeste profeten. Men du skal få kjenne at det kommer en kraft over deg. Til å gjøre det umulig. Jesu deg. Så vi bare åpner opp, og du kan komme frem, du kan stå, du kan sitte, du kan gjøre det som kjennes naturlig for deg. Men du må komme. Fordi jeg klarer ikke å kroppe over benkeraden, og jeg er ikke noen profet, så jeg kan ta og si, ja, liksom alt det her, det er fint. Du gir en respons, og vi finner deg. Så griper du tak i oss, hvem som helst av oss, så ber vi sammen. Vi ber sammen. I Jesu navn. Amen. Da er det åpnet her fremme, så da tar jeg av meg mikrofoner og alt, og så skruer jeg av kameraet og alt sånn, så du er helt fri. Men...